mot Vålerenga i kveld. Svaret får vi de neste 90 minuttene. Smart ball fra Kristiansen mot Rasmussen, så følger de på. Det er gjerne i neste situasjon at det skjer noe. Rasmussen. Hallo! 1-0 bra! En drømmestart! Børsting! Børster den i nettet! Så mister han igjen, og så vinner han igjen. Mathias Rasmussen prøver seg mot det lengste hjørnet med sin venstre fot, og så går vel ballen via på å finne sin fot, og han får da en... Målgivende passning som ikke er med vilje, men hva gjør vel det? Børsting, han er presis når han får muligheten på det første touchet. Så legger han den enkelt forbi Sjøeng. Vålerengas forsvarere blir trukket over mot feil side. Egen Hedestad blir ballwatching. Glemmer hva som er bak ham, og det er ingen tvil. Brann. Plass for Strand. Sota kommer på et herlig løp. Bjørdal, lader. Han ser den sent, Yngela. Men det er ikke hardt nok. Kan vi få en match som bølger som dette, så er det jo perfekt. Møller Wolfe. Inn. Han svidde en enorm mulighet i skjer, Felix Holmyre. Og dette er jo Wolfe sin store styrke. Tar med seg ballen fra godt inne på egen halvdel. Slår også et smart innlegg. Får den på sin svakeste fot av Holmyre, og det ser vi på den avslutningen. Prøver da på det riktige, det skal være sagt. Styrer den mot det hjørnet. Jensen flykter den mot bakerste stolpe. Godt slått, de vinner første duell. Selvmål! Og det er 1-1 i Bergen! Og Brann-spillerne ser helt rådville ut. Vålerenga-fansen derimot har funnet fram blussene. Ekstremt viktig for Vålerenga å få denne. Det er Heggheim som går opp i lufta og knuser børstingen i den duellen. Det er han som skal ha mye æren for at det målet faktisk kommer. Godt slått også naturligvis til Alop Jensen, for dette har de snakket om. Børsting blir rett og slett bare for svak i den duellen. Ja, Børsting går i bakken, men det der er aldri snakket om noe frispark. Der er bare Vålerenga stopper ekstremt sterk og god i lufta. Og så er det klønete av Seri Larsen og ikke klarer å få den bort fra eget mål. Men rett og slett å sette han forbi Dyngeland. 1-1. Og for et kvarter vi har fått. Mellom en av stopperne og Egen Hedestad. Børsting flink der. Mer tradisjonelt hjørnespark nå, men bra! Og to enorme muligheter! Først Seri Larsen, så kunne reparere selvmålet. Også Bård Finne. Ja, den til Bård Finne er jo gigantisk. Vanskelig for Seri Larsen å få den på mål. Egen Hedestad er så tett. Så kommer da storskårer Finne. Og får også løsnet et ganske bra skudd. Men de er flinke til å blokkere nok en gang inn i egen boks. Dikko Eng som sover bitt litt på det Brann-innkastet. De bør ha lært nå Vålerenga-spillerne. Nå var Sjøeng. Fikk ikke noe frispark der i Atta. Da var det bare å prøve igjen. Storhus mobiliserer. Bjørnes Bakke fra Rasmussen. Bedre slått nå. Her da! Kjemperenning av Sjøeng! Klingner selvmålet fra i sted. Og der løper han seg fint fri inn i feltet, mot denne gangen med sin beste fot, høyrefoten. Men Sjøeng er der han skal være, og så er det Helene Nilsen som er i offside i situasjonen like etter. En Brann med to fine muligheter nå på dubba. Det gjør off-gear bra. Petter Strand, like så. Krone blir litt veik i den duellen med off-gear. Dingeland blir stående, Bjørnar fanger opp. Og her er de tunge. Det er det beste angrepet til Vålerengene etter 1,5 time. Setter i gang Rasmussen. Krone snurrer rundt med off-gear. Børsting. Her er Finne. God posisjon. Blomberg inne foran. Sjøeng, det var ikke spesielt bra. Men den avslutningen fra Blomberg. Kristiansen.
Gjenspillverd ut til Blomberg. Kommer nokke, så kommer løpet fra Finnes spissvinkel. Men giftig avslutning likevel, Sjøen. Bård Finnes spesial stikker inn i det lille rommet som og så han så god til å avslutte på første touch med sin høyre fot. God redning av Sjøen, som ja, hadde en rar involvering med beina i sted, men utenom det har han vært veldig, veldig solid og god. Og måtte en god redning da, fra den lovende unge gutten. Men de får til noe her da. Han har hatt så lite ballkontakt i poeng i denne første omgangen at når han endelig fikk en mulighet, så var det lite å få gjort. Her Branns målskårer. Nei, det et lag som er veldig løst, og et lag som har lyst til å dra ned tempo og bygge noen og prøve sånn de kan få noen overgang og noen faste situasjoner. Men vi må ikke la oss stresse det, men vi har lyst på tempo i kampen. Vi har jo masse folk her og ønsker å underholde. Det blir mye klumpa inn i midten. Gjør du noe for å endre det? Nei, men det handler vel om å... Men det som jeg merker at vi, når vi kjører direkte angrep, vi kaster i gang med Wolfe og vi kjører direkte på dem, så kommer vi til gode muligheter. Men hvis vi bruker for lang tid, så må vi skaffe situasjonene i boksen. Så må vi komme med noe legg, komme med noe skudd og prøve å få noe inn mer inn bak dem. God andre omgang. Ja, da går vi løs på de siste 45 minuttene. Interessant å høre de to trenerne. Hedens har nytt løp inn bak. Der bra timet til Børven! Nærmest i hjørnet. Flagget kommer vel opp. Den ser tvilsom ut. Ja. Børven med et godt løp og en god passning er det også. Så er det en del å rette på i forsvarsarbeidet. Ja, det var gult. For å drøye her Sota skjønner jo ingenting av det. Nå kan Brann kjøre. Blomberg. Finne går til høyre. Blomberg går rett fram, slipper den. Gjør han det for sent? Er det for løs? Finne kommer til avslutning. Sjøen redder. Børsting feier den til side for mål. Det er fryktelig feil av Hedenstad først, og så er det godt satt opp av Blomberg. Bård Finne kan avslutte på den første, men der kommer Oldrup Jensen såpass tett. Smart og godt stopperspill. Så er det Børsting som ikke treffer med avslutninga. Passninga kunne også kanskje vært litt hardere fra Blomberg, så Bård Finne kunne angripe den ballen. Oppe i Molde. En annen høyoktan-match mellom Molde og Rosenborg. Strøken detalj fra Håndmyre. Ofkir som går av. Fine bilder dette av Vålerenga-supporterne. Hva kan finske Håkans? Sota puster dypt. Da skal vel han gå for det. Han gjør det. Ikke alt for vanskelig den for litt lang den fra Blomberg til Krone. Finne går i bakken. Og Tore Hansen, han aldri i tvil, peker umiddelbart på 11 meters merke. Brann har fått straffespark. Og med en gang var det gjort, det er ikke store protestene fra han. Han på foten til Bård Finne. Da går Bård Finne i bakken og skal ha det straffesparket. Ingen tvil. En elita skuddfinte der, får den berøringen som er nok til at han skal sendes i bakken. Og så skal Tore Hansen ikke ut for å se dette på skjermen, men får gi et gult kort i dag. Eller Fagermo som har vært litt for røft med fjerde dommer. Heltene Nilsen er sikker. Får Sjøeng over ende. Ruller ballen i hjørnet. Og ser den feiringen. Han forsvinner nesten ut av stadionet her. Branns kaptein bringer Brann tilbake i ledelse. Sånn skal en kaptein opptre. Se hvor sikker han er. Han bare venter ut keeper. Sender han enkelt og greit ned i hjørnet. Branns stadion eksploderer og Helte Nilsen jubler med å nesten løpe ut til bybanen. Men det er jo herlig å se hva det betyr. Det som kan være en avgjørende scoring. I tredje serierunde mot en klubb som Vålerenga. Han har hatt noen tunge løp og involveringer. Hans med ball har vært preget av det. Han har vært langt unna sitt beste i andre omgang, men skåret dette viktige første målet da. Og Hegge Bøyen som kant kommer til å bidra med løpskraft, duellstyrke. Vålerenga kommer med mye folk nå. Odin Thiago Holm, lader. Han trøkker den. Han ligger og venter på den Dyngeland. Blomberg. Skuddmulighet. Tar oppfordringen fra Storestå. Skuddet går i blokka.
fyrer løs så fort han har sjansen og skaffer da dette veldig, veldig viktige straffesparket. Sesongens fair play-pris har han vel også så godt som I lommer etter det han gjorde I Skien. Da han stoppet og spilte ballen ut fordi en motspiller Solholm hadde fått en strekk. Spurte Hornland om det hadde hatt håndsopprekning I garderoben for den. Helten Nilsen, bra valg til Hornmyre. Vassberg utvendig, Eine Heggebø på løp. Heggebø får med seg den, alene med keeper. Åh, vi satt for et innhåp! Eine Heggebø tilbake! Og se den overgangen da, fra Brand. Det går så fort, det så god timing I passninger og løp. Passningen der fra Hornmyre perfekt, og under Heggebø, en av fansens virkelig store favoritter, har slitt etter at han var skadet, ikke vært på sitt beste nivå I vinter, men her han tilbake iskall alene med keeper. Og det kan rett og slett ikke gjøres vakrere. Hamra den inn, 13 mål med det, Obos. Nå han I gang, også I elitserien. Blikket fra Hassan El Fakiri til sjefen Horneland, sier sitt, så viktig. Oldrup Jensen, Børven, Håkans. Og der da! Oi, oi, oi! Så nær en redusering. Der Bjørdal. Veldig godt ettertrykt av Vålerenga. Henrik Bjørdal lukter hva som I ferd med å skje, og den avslutningen bør komme under tverrligger. Og der får han egentlig greit med tid. Ballen kommer som et stryk igjen langs bakken. Ja, da, den det. Der bør Bjørdal med sin høyre fot klar. Den skåringen gir energi både til Brann og ikke minst til Heggebø selv. Helten Nilsen nesten ute I spagaten, og han helt ferdig brannkaptein. Orker han en takling til? Og sendte Brann foran igjen. Enormt viktig den skåringen selvfølgelig. Rasmussen. Heggebø! Oi, oi, oi. Ja, det var den siste. Han kunne vært tomålsskårer. 21 år gamle Eine Heggebø, men han skåret ett da han kom inn på. Og Brann vinner 3-1 over Vålerenga.